Gode Eidefoss-kunde. Nå har det snart gått et år igjen, og da er det tid for å sende litt julehilsing til dere. Året som snart har gått, har vært spesielt og rart for mange. Alle har fått kjenne på hva en pandemi kan gjøre med samfunnet rundt oss. Denne berømte meteren har kommet nedrigga innpå oss, eller oss lika. Nye digitale hjelpemiddel er vel og bra, men de greier ikke å erstatte sosial omgang i lengden. Stutt sagt så har samfunnsmaskineriet slitt med å få alle tennhjulene til å spille i hop. Oss i Eidefoss merker at flere og flere blir mer opptatt av lokal handel. Oss lever i ånda for at verdien skal ligge igjen her oss alle bor. Det er derfor gledelig å se at regional verdiskaping, som gir lokale ringvirkninger og bygger lokal stolthet, blir mer og mer viktig for folk flest. Da ser vi at flere og flere sier ja til stuttreist strøm og timen sin, hytta si eller bedriften si. Disse verdivalgene går hånd i hånd med det oss står for i Eidefoss. Vi er nå den eneste lokaleide, landsdekkende kraftleverandøren i Gudbrandsdalen. Eidefoss har prøvd konsernorganisering snart et år, og snart kommer nettselskapet til å skifte navn. Det er fryktelig rart å tenke på, men det er nok best å være lovlydig. Og Eidefoss-navnet vil leve videre i konsernsammenheng. Alt i alt er vi nå godt rustet for å møte framtiden. 2020 blir et år som vi kommer til å huske lenge på mange måter. Oppi alt sammen må vi ikke glemme at vi lever til et godt land, og Nord-Gudbrandsdalen er en god plass å bo. Med dette ønsker vi deg riktig god jul sammen med de nærmeste, og med ljos og varme fra Eidefoss. Trøsten er at det snart kommer ljosere tider. Og du, helt til slutt, husk å holde god avstand en stund til.